snakke litt kort om paraseiling. Reisen med paraseiling den startet høsten 2019 som et pilotprosjekt i KNS. For å gjøre det enkelt for oss selv, så skulle tilbudet være for personer med fysiske funksjonsnedsettelser, og alle aldre var hjertelig velkommen. Målet var å kunne tilby et lavterskeltilbud ukentlig, som videre skulle føre til langsiktig aktivitet. Vi hadde bestemt at så lenge det kom én person, så skulle vi fortsette. Og da vi startet opp, så viste det seg at det var fem påmeldte. Og vi var sykt happy da parakonsulenten i Idrettsforbundet kom og klappet oss på skulderen. Fordi at antallet for oppstart i paraidrett var veldig bra med disse fem i seiling. Jeg må bare vite hvilket bilde det er. Ja. Veldig bra. Båtene vi brukte var RS Quest og RS Venture, som er den båten dere ser her. En tilrettelagt HC-båt. Etter seks uker på vannet så var sesongen ferdig, og det ga mer smak for flere. Og det vi vil kalle en suksess i ettertid. Fra da av så har tilbudet fortsatt. Og i dag så er det gjennomsnitt 10 som er med i paraseilinggruppa. 2020 så kom det en henvendelse fra Aske Seilforening, som ønsket å starte opp med paraseiling. Så vi lånte paraseilerne i KNS for at Aske skulle få ha en pilot over to dager, så de også fikk litt erfaring. Dette gikk jo også strålende. Så sesongen etter så var de også oppe og gikk og hadde dette tilbudet. I august i fjor så hadde vi et utrolig vellykket samarbeid med blant annet Landsforeningen for ryggmargskadde. De inviterer alle sine medlemmer med familie og ledsager over en helg. Og så prøver de ulike aktiviteter. Så denne helgen så var det et seiling, padling og båttur. Begivenheten var på KNS på Ulabrand. Og til lunsj så var vi over 70 stykker. Og det er ganske fett. Dette arrangementet har jo selvfølgelig ført til tettere og mer samarbeid. Og i disse dager så gjennomfører vi temadager sammen med parapadlere. Vi har jo vannet som fellesnevner, så vi må jo finne på noe. 2022, det blir et spennende og plutselig veldig travelt år. Nå til våren så starter vi opp på Mjøsa i Hamar Seilforening. Der har vi et fantastisk team på plass. De har til og med dannet en parakomité, så vi gleder oss veldig til å følge de videre. Vi skal ha parasamling. Vi skal ha to regattaer, hvorav den ene regattaen er Askeroptimisten, hvor da paraseiling integreres inn. Vi skal ha være med på, eller seiling som aktivitet, på tre ulike, jeg kaller det LARS, Landsforening for ryggmargskade, veldig langt ord. Seiling skal være aktivitet tre steder på store arrangementer, både i Asker, KNS og i Hamar. Det er plutselig et nordisk mesterskap nå i Stockholm i august, som vi håper at, vi får sendt noen. Og så er det denne kampanjen Back the Bid, som går litt jevnt. Jeg har sikkert glemt et eller annet. Avslutningsvis
Nei, jeg ikke der enda. Sorry. Litt om hva jeg kan gjøre for foreningene. Jeg har bakgrunn som ergoterapeut og burde være god på å tilrettelegge. Og så er jeg kollega av Ida i Vindskift og har fått erfaring som prosjektleder og gjøre litt alt mulig rart. Jeg kan hjelpe dere med å forstå hva som kreves av en seilforening som skal arrangere paraseiling og forhåpentligvis gjøre behovet for tilrettelegging forståelig og overkommelig. Jeg kan bistå med råd og veiledning til tilrettelegging på anlegg, på brygga, i forflytning og med båter. Jeg hjelper til med å etablere kontakt med ulike brukergrupper, nettverk, idrettskretser og interesseorganisasjoner. Hjelper til med trenekurs for tilrettelegging av paraseiling, erfaringsutveksling, ved å skape et nettverk av foreninger som er engasjert i paraseiling. Jeg har gått på mini-SOMI-kurs hos prinsen av SOMI. Så jeg kan hjelpe til med litt promotering og markedsføring. Og så har også NSF tilgjengelig tilrettelagte HC-båter som vi låner ut til foreninger som ønsker å starte opp. Så helt avslutningsvis så ønsker jeg å bare være tydelig på at dette er lavterskel. Det er ikke komplisert, så ikke gjør det komplisert. Dere trenger ikke kran, og dere trenger ikke heller tilrettelagt båt. Vi ser at de fleste som melder interesse, det er ikke de med de største, mest omfattende skadene eller de største funksjonsnedsettelsene. Så vi bruker Annunge, vi bruker Quest, og så har vi en RS Venture i hver klubb for de som har behov for det. Og helt til slutt, husk at jeg holder dere i hånda, og jeg slipper den ikke før jeg ser at dere er modne for det. Takk for meg.